Vi skal straks snakke mer om lederen av IS, Abu Bakr al-Baghdadi, innhyllet i mystikk, lederen av terrororganisasjonen som skjuler mange. Terje, kan du ta hente dere roesene her, Gerakjama? Hvem denne mystiske mannen? Terje! Og hva skjuler han egentlig? Terje! Men først litt musikk. Jeg heter Terje Sporsheim. Jeg kone, fire barn og ett barnebarn, og jeg lever det perfekte heterofile liv. Men i det siste så det en som har vekket noe i meg og rett og slett fått meg til å begynne å tvile. Du har så mørke, vakre øyne og hårlagt mystisk i en slags kabus. Et fyldig skjegg som gir deg ekstra glød. Jeg drømmer at det gir deg et ømt. Jeg vet det kan bli oss, men jeg skjønner det blir stress. Det blir ikke lett mens du fortsatt er leder av IS. Abu Bakr al-Baghdadi, du har vekt opp min indre homofil. Men det skjer kun hvis det blir det og mer. Hvis på geysir kan du ha hemmelig profil. Jeg kommer ut av skapet som din nye guttevenn. Hvis du vil kan du late som om jeg Sivert Høye. Be my daddy, I hold your club like caddy. I can dress up just like Freddy. You can sit on my lap, I'm a granddaddy. Vi har jo alle sammen skjønt. Du vil jo umgås bare menn. Og når man sier at man hater så sterkt, er noe undertrykt og kroppen står i spenn. Vil legge heterolivet bak meg og være ordentlig god. Jeg tilbyr deg jomfruturen i min nummer to. Look at me, I'm ready. I'll make you very, very happy. I'm as crazy as a Trump rally. I'm slaggy, shaggy, shaggy, shaggy. Bark, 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 bark. Bark, daddy, daddy, bark. Bark, bark, bark. Bark, daddy, daddy. Sorry, jeg har ikke flere rimord på Bark Daddy. Hvorfor? Hva sa du? Har du sjekket overhoffet? Hæ? Har du sjekket rimeboka på nett? Nei. Se her, ja! Det jo drit mye! We could go to Cincinnati. Start computer business in the valley. Cuddle and watch Downton Abbey. While we say we don't like Fanny. Daddy, daddy, bark, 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 daddy, daddy. Abu Bakr al-Baghdadi. Hadde ikke det vært fint da? Abu Bakr al-Baghdadi. Det viktigste at man finner kjærligheten. Yeah!